Velkommen til en ny Unreal Engine 4 opplæringsvideo. Jeg skal nå lage en videoserie på to små videoer, hvor vi skal lage en fotball i første videoen, og i andre videoen så skal vi lage et fotballmål med et lys som lyser opp når du skårer. Og nå så skal vi lage fotballen i 3D-modelleringsprogrammet Blender. Og så skal vi eksportere det fra Blender og importere den meshen, fotballmeshen, inn i Unreal Engine etterpå. Så da begynner vi med å gå inn i Blender. Blender er gratis. Det er bare å søke på det på nettet, så kan du bare laste det rett ned. Og sånn ser det her ut. Så da kan vi begynne med å slette den der. Og så kan vi trykke på Shift pluss A for å få opp den her, sånn at vi kan legge til ting, og så velger vi UV-sphere. Vi ser at den er ikke helt smooth, men det går helt fint. Jeg synes det passer med at det er sånne patcher på fotballen, så det er ikke noe problem i det hele tatt. Det neste nå blir å gå oppi her. Nå skal vi ta og finne et materiale. Jeg har funnet et fotballtekstur som jeg skal bruke. Så begynner med å gå bort til den her og trykke på New. Da legger vi på et materiale, og så tar vi den ved siden av for å få lagt på en tekstur. Sånn. Så da går vi ned på Open her, og så lokaliserer vi teksturen. Du får finne din egen fotballtekstur på nettet. Jeg har ikke lagd den her, så jeg kan ikke sette den som nedlasting. Og da har jeg seamless football pattern her. Så for best resultat, finn noe som er sømløst, sånn som det er. Og så etter det, sørg for at coordinates er satt på UV. Nå er det jo den her sånn at vi kun ser fargen, så da kan vi trykke på den her nede, og så kan vi ta tekstur. Men som du ser, så ser vi fortsatt ikke teksturen. Så det vi gjør da, er at vi trykker på Tab for å skifte fra objektmodus til editeringsmodus. Du ser det her nede. Du kan også skifte denne her. Edit Mode. Hvis du trykker på A, så flipper du mellom å ha alle vertexene merket og ikke. Vi skal nå ha alle merket. Så trykker du på U. Da har du Unwrap options her. Da trykker du bare på Unwrap. Sånn. Så går vi opp hit hvor det er default, trykker vi der, og så scroller vi ned til UV-editing. Og da ser vi det her. Da kan vi finne den teksturen her, sånn at den skjønner hva den skal unwrappe, så trykker vi på Open. Og så lokaliserer vi teksturen vår igjen. Seamless football pattern. Open. Vi ser at den er der, men vi ser den ikke her, og det er fordi den er satt på den samme bare fargetingen her, så da tar vi tekstur. Og da ser vi at den er her. Men som du ser, så er den ekstremt små og sånne, så det ser ut som det er en hel jordklode som er wrappet med en fotballtekstur. Så sørg for at alle er merket her ved å flippe på Tab. Og så trykker du på S. Så kan du scrolle ned, sånn. Og da ser du at det greiene her blir større. Men bare til et visst punkt, for det her er ikke en veldig nøyaktig tekstureringsEller unwrap-metode. Men dette er ikke en unwrap-tutorial, så vi holder oss til sånn her. Skal vi si det er greit, eller sånn? Nei. Sånn tenker jeg. Så er det bare å trykke. Da er vi fornøyd, så da kan vi gå tilbake til default-vinduet her. Og da burde den være grei. Så nå er det sånn at den er veldig liten. Den ser stor nok ut her, men ting du lager i Blender og så tar inn i Unreal Engine blir ekstremt små, så vi må scale den opp. Så mens den er merket, trykker du på S, så gjør den sværere. Nei, gjør den sværere av dere. Sånn kanskje. Fortsatt er det sikkert bare en liten håndball. I Blender, nei, Unreal, men det er greit. Ok, sånn, og mens den er merket nå, så går vi opp til File,
eller ale som det står her, fordi den, av en eller annen grunn så viser ikke blenderen min F-er. Så ned til export, og så ned til FBX. Og da kaller jeg den enkelt og greit for fotball. Oppball. Jeg skrev F altså, det bare syns ikke. Og så velger du hvor du vil ha den. Jeg vil ha den bare ut på desktopen. Og så tar jeg bare export FBX. Da skal det her være bra nok. Så da går vi ut av Blender. Da ser vi at fotballen vår ligger her. Så da går vi inn i Unreal Engine. Naboene driver og holder på i gangen, så jeg beklager hvis det bråker, men sånn er det bare. Så vi går inn i Unreal Engine. Her har jeg bare brukt en third person template. Og så har jeg lekt litt, så lagde jeg en liten fotballbane. Fotballbane! Så han kan nå løpe rundt her, og det her skal være målet vårt i neste video. Ok, så. Da går vi hit, og så trykker vi på content-mappa her, og så høyreklikker vi, og så lager vi en ny folder, så kaller vi den fotball. Eller fotball. Så gjør jeg sånn. Så tar jeg tak i fotball-FBX-en her, så drar jeg den rett og slett bare inn i mappa. Så mest sannsynlig her så kan du bare la alt være som det er. Auto-generate collision. Ikke skeletal, for det er ikke noe bein eller noe sånt på den her. Det er jo bare en static mesh. Import materials, import textures. Så er det bare import all. Så får jeg en liten warning. No smoothing group information. Det går fint. Det er ikke noe smoothing på noe sett. Så da har vi den her. Så kan vi bare save, så det er gjort. Da ser du det kommer inn både materialet og teksturen og allting. Hvis vi dobbeltklikker på fotballen nå, så ser du her. Og den greia rundt her, det er kollisjonsboksen. Og som du ser, så er ikke den rund, så hvis vi legger den ut i spillet nå, så vil ikke den klare å rulle fint og sånn. Så det første vi må gjøre, er å fjerne den. Så da går vi opp på kollisjon her. Så tar vi remove collision. Da har det ikke noen kollisjon på den, så da går vi tilbake i collision, og så tar vi bare add sphere simplified collision. Nå har den en helt perfekt rund kollisjonsboks. Så da kan vi save. Så kan vi gå ut av den. Kan vi egentlig bare save hele scenen. Så kan vi ta og plassere fotballen foran han kisen her. Så da bare drar vi den ut hit. Det ble ganske grei størrelse, faktisk. Det er litt stor da, men det er greit at det er litt karikert. Så hvis vi nå tar play, hva skjer? Ingenting. Den er bom stille, som om den veier et tonn. Så. Mens den er merket nå, så går vi inn i detaljpanelet på siden her. Så ser vi først på physics. Simulate physics. Ja. Det vil vi. Da kan vi jo se om det funker med en gang. Ja. Den kan sparkes gitt. Og Ronaldo løper. Og han sparker seg ned et hjørne. Boom. Ok, det så jo til å sprette veldig fint da. Men vi kan også gjøre forskjellige andre ting. Hvis du åpner den her på physics, eller trenger du ikke, men du ser på angular damping, så står det 0,0. Linear damping står 0,01. Det står kanskje noe annet hos deg. Jeg gjorde det her i stad. Så hvis det står noe annet, så kan du skrive av det her for å få en sånn spretten og lett. Hvis du gjør sånn at linear damping blir mer, så vil den da dempes mer når du sparker den, så den ikke går like langt. Og angular damping går jo for hvordan den spretter opp og ned. På mass in kilograms så kan du ta override. Nå er det sånn at det egentlig veier en fotball 0,38 kilo eller noe sånt, men det funker ikke her da, spretter den til helvete. Så vi tar den på 10 kilo. Se hvordan det går.
Det så greit ut, nå spratt den fint tilbake. Oi, spratt den ikke gjennom den? Seriøst? Det må jeg sjekke igjen. Ja, det ser ut som den spretter gjennom, gitt. Er det noen kollisjonsgreier her, da? Ja. Simulation generates hit effect, kanskje? Generate overlap event. Vi trenger ikke det egentlig enda, men... Physics actor, hva om vi prøver block all? Var det den i midten som var her? Dette skjedde ikke i sted, altså. Kan hende at det bare er noen glitchegreier, og at det egentlig funker. Det er såpass mange programmer som driver og kjører her nå, at det kan hende det bare er noen look. Den står på black hole, alt står på black hole. Merkelig. Men det funket ikke når jeg sjekket før jeg begynte å lage denne videoen her. Jeg mener det funket, da spratt den ikke gjennom. Så jeg antar at alt er som det skal. Kjipt at det skal skje når jeg mekker videoen, liksom. Vi kan jo ta custom, kanskje, og prøve å la det sånn. Ja. Da funket det. Nei, da spratt den gjennom. Ok, jeg tror det bare er glitching. Så prøv det og se om det funker. Fordi når jeg har liksom fire programmer oppe her, så bare skjer det sånn randomness. Men i hvert fall, det er fotballen. That is the football. Ja, det ser jo ut som det spretter riktig. Så, i neste video er det da tid for å lage mål. Ser jeg da.